I denne videoen her så skal vi se på hva søkemotoren vektlegger når den avgjør plasseringen til en side. Søkemotoren vektlegger tre ting – relevans, autoritet og arkitektur. La oss søke etter sushi i Oslo. Hvorfor vises denne siden øverst og denne nederst? La oss begynne med relevans. I øynene til søkemotoren er denne siden mest relevant. Ut ifra søkeordene som ble brukt. Hvis søkeordene hadde vært annerledes, ville andre sider vært mer relevant. La oss søke etter sushi i Bergen. Ser du hvordan søkeresultatet ble helt annerledes? Mer om dette seinere. La oss se på autoritet. Autoritet påvirker også plasseringen til en side. Jo større autoritet. Jo høyere plassering får siden. Autoritet påvirkes av linkene som peker mot siden. Og Mer om dette seinere. Og til slutt arkitektur. Nettsidens arkitektur påvirker også plasseringen til en side. Jo bedre arkitektur, jo høyere plassering får siden. Arkitektur påvirkes hovedsakelig av hvordan siden er bygget opp. Mer om dette seinere.